Jesus. Halleluja, halleluja, Jesus. Orishanda, orishanda. Halleluja, halleluja, rishodoryo. Herio lolo sodo, rebedede keo, rio lolo sodo do. Halleluja, halleluja. Glory, glory, takk og lov, Jesus. Amen. Du vet, det er så godt å bare flyte i sånn lovsang, forstår du. Da roer seg ned, masse, masse ting kommer på plass, forstår du. Når Herren bare bruker oss i bønn, forstår du. Halleluja. Da kommer Herrens nærvær i dette her, i denne bønnsekvensen. At vi er i bønn, halleluja. Amen. Glory to God. Det er ikke det at du føler masse greier, at da må du inn i bønn, forstår du. Nei, nei, nei. Du føler ingentingen, og så går du i bønn. Amen. Det er det sterkeste her. Halleluja. For det handler ikke om at jeg skal ha, men det handler om at Gud skal ha. Jeg lovpriser Gud, for Gud er den største. Jeg lovpriser han, og jeg gir han all ære. Jeg gir av meg selv. Jeg priser ham, jeg forteller ham at jeg elsker ham. Jeg tror på hans ord, og det er min eneste sannhet. Amen. Halleluja. Det er det som er den sannheten, det er det som jeg elsker. At Gud er god. Halleluja. Og glory to God. Amen. Glory to God. Halleluja. Halleluja. Amen. Vi går inn for nye tider nå. Halleluja. To store ting som kommer til å skje fremover nå. Halleluja. Jeg går i tro. Halleluja. For at vi skal bare innta nye land nå. Amen. Og vi holder på å kjøpe nytt utstyr som skal gjøre det mer effektivt og det å evangelisere. Amen. Og det er så sterkt, vet du. Halleluja. Jeg gleder meg til å komme og få det på plass, og så at vi er ute i full fart, vet du, og så evangeliserer vi i Jesu navn. Amen. Glory to God. Halleluja. Jeg tror fortsatt på det, at vi skriver en ny Norges historie. Mange, mange tusen blir frelst i disse dager. Halleluja. Jeg tror ikke alle vil klare seg å overleve, fordi at det er de som fatter det i sin åndelige liv. For at det er mange som vil komme inn i dette her, og så blir de frelst, og så føler de masse greier. Og så når ikke de føler noe, så går de vekk fra Gud. Det er veldig leit. Fordi at Jesus sa ikke bare en følelse. Ok? Så det bare detter sammen, det der, det følelsesgreiene. Men du må få det, du må catche det i din ånd. Du må bli kresten i din ånd. Se på meg nå. Jeg har holdt ut nå i samme duren som jeg holdt på her nå i et halvt år. Sånn har jeg holdt på i 10-11 år i mitt liv. Holdt den samme duren hele tiden. Jeg er ikke plutselig der og plutselig der og plutselig opp og plutselig ned. Nei. Jeg holder den samme her sånn. Det er hemmeligheten med å leve et åndelig fint liv. Det er at du bare glemmer følelsene dine. For følelsene dine kommer etter hvert. Når du starter i det åndelige, så blir de følelsene dine, de våkner opp. Så det handler om at du må sette i gang og be i tunger. Halleluja, du må ta affære selv. Og det står at du skal oppvirvle dine nådegaver, det åndelige. Du må stir up your gift, heter det på amerikansk. Jeg finner ikke helt ordet på engelsk. Stir up your gift. Du rører opp ånden din. Halleluja. Ånden din er så stillestående vann. Så du må røre opp den ånden din. Du rører opp. Og det gjør du. Da blir det aktivt. Det gjør du i bønn. I lovprisning til Herren. Og priser Herren. Og du leser ordet. Og du er sammen med Herren. Da rører du opp ånden, forstår du. Og de kristne som ikke gjør det, de får stillestående liv. Og så blir det bare sånn. Men du bør ikke det. Du kan bare kjøre på i Jesu navn. Amen, halleluja. Igjen vil jeg bare fortelle deg at jeg vil kalle meg, jeg har bestandig kalt meg for en amerikansk kristen. Jeg vil tro fortsatt på det amerikanske kristne. Det norske kristne, det har ikke jeg noe tro på. Nei, jeg tror ikke på det. Det norske greiene, det tror ikke jeg noe på. Sånn er det bare. Og da lurer du kanskje på i all verden hva jeg mener med det. Da vil jeg gjerne fortelle deg det. Og det er det at
vi den norske måten å tolke evangeliet på at man leser ordet, man studerer ordet, og så forkynner man ordet. Og det bra, det masse god forkynnelse i Norge. Veldig bra. Men det stopper opp der. Man skal ha kunnskap og forkynnelse hele tiden. Forstår du meg? Men det stopper der, og man går aldri og gjør det ordet. Forstår du? Nei, man gjør ikke det. Man har ikke tro på det, tror jeg, for det stopper opp. Jeg tror det amerikanske, de leser ordet og så sier, ok, let's do it. De reiser seg opp, og så bare setter i gang og bygger svære menigheter uten 5 øre på kontoen. De tar ut i tro, og de bare inntar landet, forstår du? De går i tro, og masse profetisk, masse herlige ting skjer, forstår du? Amen. Og de gjør ordet, de tror på ordet, og de lever ordet. Jeg liker det amerikanske, for de bare, bang! De setter i gang og gjør ordet. Der jeg. Derfor så ser du Leves Ministry. Vi har en annen setting enn de kristne. Halleluja. Hei, hei. Vi har en annen setting enn norske kristne. Norske kristne, de leser Bibelen og studerer det, og så stopper de der. Og det holder de på innsida av veggene sine. Den studien der sånn. Og hvis du skal ha noe der, så må du kjøpe bok eller DVD-er. Det er sjeldent er noe gratis. Men det som jeg tenker på, det at jeg vil levere ut studier, sånn som nå. Det gratis. Bare ta det. Og så ønsker jeg at dere også skal begynne å... Amen. Det Theo. Halleluja, Theo. Gud velsigne deg. Ja, det meg. Halleluja. Nei, men vi, sånn som jeg tenker, sånn som amerikanske. Vi leser ordet, priser Herren i Jesu navn. Det mitt ord. Det skal skje i mitt liv. Og så bare reiser du opp, og så bare går du ut og gjør det ordet. I Jesu navn. Takk deg, far, for at du er med meg nå. Og så inntar du landet. Og de får kjemperesultater hele tiden, altså. De er søkkerike, de kjøper, bygger svære menigheter, og de kjører med jetfly og greier. Det ikke feil i det hele tatt. Det ikke feil i det hele tatt. Dette handler om at de har tatt det ut i sin tro. Forstår du meg? Og de bruker ikke pengene så mye på seg selv, men de bruker pengene. Det koster mange millioner for å få Amerika frelst. Og derfor så i dag så sier de at 80% av amerikanerne er frelst. Og det handler om at de predikantene der, de lever så veldig tro, og de bare pøser på, de kjører på i Jesu navn. Amen. Og det det som så herlig, og det. Og jeg har følt med på mange amerikanske forkynnere hele tiden. Jeg hører ikke på norsk forkynnelse, det har ikke jeg vært flink til. Jeg har bestandig hørt på amerikansk forkynnelse. Den her. Du vet da hva det iPod? Den har jeg gått med, den går jeg med hele tiden. Når jeg jobbet så hadde vi 12 timers skift. Jeg gikk og hørte på møter, amerikanske møter, 12 timer. Non-stop. Kjørte om igjen og om igjen og om igjen, palma på møter. Så jeg ble så full av hele settingen med tro, og virksomhet, gå ut og tro og gjøre ordet. Forstår du meg? Så jeg har fått det levert på øra hele tiden. På den her så har jeg Bibelen også. Så jeg kjører på med Bibel også. Halleluja. Forkynnelse og Bibel. Forkynnelse og Bibel. Forkynnelse og Bibel. Amen. Det godt, vet du. For da bare fyller jeg med ordet. Amen. Og det så bra. Halleluja. Og det det handler om i dag. Det det handler om i dag. Amen. Så i dag så ønsker jeg, først og fremst så sier jeg hjertelig velkommen til dere som har kommet nå. Begynner klokka å bli akkurat passe. Så da ønsker jeg dere alle velkommen. Og så begynner vi å preke litt. Jeg har fått noen ord av Herren som jeg har lyst til å bare forkynne for deg, forstår du. Amen. Så det bare Guds ord som gjelder. Mine ord har ikke vært så mye. Men Guds ord, det ånd og det liv. Og det skal vi prate om i dag. Amen. Glory to God. Halleluja. Så det handler om ord i dag. Amen.
Og den preken jeg har i dag til deg, og den heter Hva betyr Guds ord for deg? Hva betyr Guds ord for deg? Og det er det jeg snakker om her nå. Og så som jeg også viste deg med min iPod. Den er en sværing, den er på 160 gig. Den her. Og jeg fyller meg med Guds ord, forstår du. Halleluja. Og det er så viktig at man gjør det, forstår du. Du skjønner det, en annen ting, en menneskes mekanisme er slik. Når du taler til meg, så stopper tankene mine. Da tenker ikke jeg. For da er den sansen opptatt med å høre. Da stopper tankene mine, for nå må jeg høre hva du sier for noe. Da tenker ikke jeg i det øyeblikket når vi står face to face og prater. For at da vil jeg forstå og fatte hva du sier for noe. Forstår du meg? Og det samme gjelder med denne her også. iPoden. Når jeg kjører møter inn her nå, så vil jeg stoppe mine tanker, for da vil ørene være opptatt av hva jeg hører, og tolke dette her riktig, hva jeg hører for noe. Dette er en veldig viktig ting. Fordi at det menneskets natur, den her, er under forbannelsen. Hele hjernen her sånn. Menneskets forstand er under forbannelsen. Vi tenker forbannelse. Forstår du meg? Og det fortærer, og det ødelegger ditt åndelige liv. Så jeg, når jeg hører på den her, så gjør jeg noe med det. Mitt tankeliv stopper opp, og jeg er opptatt av å høre Guds ord. Ok? Og da stopper den opp, da har ikke den muligheten til å produsere søppeltanker og fylle mitt hjerte med søppel. Forstår du? Og derfor så hører jeg, når jeg hører på iPoden her nå, så hører jeg på møter. Åndelig sterke amerikanske møter. Da stopper tankene her. Du skjønner at det handler om at jeg skal få Kristi sinnelag. Forny deres sinn, sier Peter i Bibelen. Jeg skal ha nytt sinnelag. Forstår du meg? Og på den måten da, så forsvinner det søpplete tankene som er forderva, de stoppes opp her. For jeg inntar hele tiden. Og øra, du har fire ører, du har et ytre øre, og så har du indre øre. Høyre og venstre, ytre og indre øre. Indre øre er fordi at når jeg taler, så er jeg førstemann til å fatte hva jeg sier for noe. For at det jeg taler går først inn i mitt indre øre, og det går en bypass rett inn i min ånd. Forstår du? Så hørselen gjør det. Så jeg har øreproppet på, jeg hører Bibelen, og det går rett i min ånd. Jeg hører preken, det går rett i min ånd. Forstår du meg? Det er sånn det er, det er sånn det fungerer hele veien. Så her er veldig viktig. Og du som vil ha et sterkere åndelig liv, så er det et veldig bra, megabra triks å bruke det. Fyll en iPod, MP3-spiller, whatever. Fyller du opp med Bibel og amerikanske møter. Halleluja, det er bra, vet du. Amen. Så får du undervisning, vet du. Åndelig dybde, du skjønner hvordan du skal leve og tro og være med Gud. Hva er feil og hva er riktig? Får en kjempebra undervisning på det. Amen. Så det vi prater om nå, det er jo ord, vet du. Så, og da tenker jeg det. Ord. De er viktige, fordi at du skjønner det, min venn. Ord er mellom meg og deg. Forstår du det? Du kan ikke bli kjent med meg uten med mine ord. Mine ord som jeg forkynner til deg, forteller deg hvem jeg er. Forstår du? Når du taler til meg, så begynner jeg å få en forståelse på hvordan du er. Forstår du? Så ord er mellom mennesker. Jeg kan ikke vite hvem du er som vesen uten dine ord. Dine ord forteller meg det. Forstår du meg? Og samme er med meg. Du kan ikke kjenne meg uten at jeg snakker med deg. Så ord er mellom mennesker. Forstår du? Ord er også småkapsler. Ord bringer med seg følelse. Forstår du? Altså, ord er som kapsler, og inni kapslene så er en beskjed til din sjel. Så med mine ord så kan jeg skape en glede hos deg.
Med mine ord så kan jeg skape en sorg hos deg. En skuffelse, en sorg. Jeg kan skape sinne hos deg med mine ord. Og det samme kan du gjøre med meg. Du med dine ord, så har du impact, en signal til min sjel. Og det handler om det at når du prater til meg, og jeg prater til deg, så kan jeg være frekk i kjeften, og så sårer jeg deg, og da blir du lei deg. Du blir sinnet og sur og sånt noe. Du kan bli irritert. På grunn av mine ord, jeg er kvalm og ekkel når jeg prater med deg. Da blir du sur og sinnet. Så du har en impact, en signaler som går rett til din sjel. Ordet blir tolket gjennom det, forstår du meg. Så at, og jeg kan gjøre deg glad, jeg kan oppmuntre deg, jeg kan fortelle at du er en herlig person, og du er så moro, og det er så koselig å være sammen med deg. Jeg bare trives i ditt selskap, whatever, bestandig. For jeg ser så opp til deg, og du er en så herlig person, og når jeg begynner å prate sånn, så begynner du å bli glad. For da har jeg pakket inn mine setninger med gode følelser, gode signaler, og det oppmuntrer deg. Og andre ganger når jeg er sinnet på deg, så sier jeg det og det er feil, du må slutte med det der. Da trykker jeg deg ned, og da blir du litt lei. Han driver og tråkker på meg, hvorfor driver den sånn? Hvorfor gjør den det hele tiden? Og så blir du sinnet. For at det er de kapslene, ord, det beveger menneskene. Så ord er imellom menneskene. Ord er også imellom Gud og engler. Ord er imellom Gud og Jesus. Ja? Gud, og det er ord imellom Jesus og den hellige ånd. Det er ord imellom den hellige ånd og deg. Amen. Det er ord imellom deg og Faderen. Halleluja. Det er sånn jeg blir kjent med Faderen. Det er gjennom hans ord. Det er gjennom den hellige ånds ord og Jesus. Amen. Det er ord imellom Satan og hans demoner. Kommunikasjon. Det er ord imellom deg og demoner. Det er ord imellom deg og djevelen. Forstår du meg? Det er ord hele veien. Det er bygd på ord. Halleluja. Så da begynner jeg, da har jeg lyst til å snakke med deg, vet du, og høre med deg. Ord, er det viktig? Yes. Det er det sterkeste våpenet du har. Det er ord. Spesielt Guds ord. Amen. La oss se litt på dette her nå. Halleluja. Jesu navn. Jeg bare gir deg denne preken her da, i far, Jesu navn. Jeg gir deg all ære for at du har gitt meg ord i dag igjen til å forkynne dette her, far, Jesu navn. Så at det er til en oppbyggelse og en forståelse hvordan vi som individer skal ha kontakt med deg, far. Halleluja. At vi får en større forståelse av evangeliet og skapelsesverket og deg, far. I Jesu navn. Amen. Og før jeg begynner nå, så gir jeg deg all ære, Hellige Ånd. Du bare overtar mitt sinn i dag. Overta mine tanker. Overta mitt hjerte. Overta min strupe, far. I den Hellige Ånd. I Jesu navn. Og jeg gir deg all ære, far, for disse ordene her. I Jesu navn. Og jeg stepper til side i kveld og la deg forkynne, Hellige Ånd. I Jesu navn. Amen. Og jeg vil bare si til deg også at jeg har tidligere nevnt det, jeg nevner det også igjen. Denne Bibelen her er sannheten. Denne Bibelen her står om Guds vilje, og det står om din vilje, og det står om Satans vilje. Gud mener ikke at din vilje er bra. Gud mener heller ikke at Satans vilje er bra, men det er nødt til å være med, for det er sannheten. Her så står det om Guds vilje, Satans vilje og menneskets vilje. Og det handler om hvilken retning du ønsker å gå. Forstår du meg? Gud vil gjerne at du skal bli med hans vilje. Da kommer du inn i velsignelsen. Men hvis du også har Satans vilje i den retningen, så hvis du vil bare bli med den veien, så går du rett inn i forbannelsen, forstår du? Så din vilje har egentlig bare to veier. Du kan ikke noe annet. Vi er lost og fanget i verden her, til å enten følge Gud eller Satan. Jeg mener og påstår å si en ting til deg nå. Dine tanker er ikke dine tanker. Du har nødt til å ha et åndelig overhode. Sånn. Nødt til å ha et åndelig overhode. Enten er det overhode Satan, eller så er det Gud, som er ditt overhode, som påvirker ditt sinn. Er det Satan, så vil du ha å produsere djevelske tanker, og følge hans natur.
Har du Gud som overhode, så følger du Guds natur og har Guds tanker. Yes. Amen. Så det er der du er. Så din vilje har nødt til å bli påvirket av Satan eller Gud. Men det er din vilje. Du velger. Men du kan bare velge de veiene. Amen. Og det er det Bibelen snakker om. Det er den impacten. Amen. Glory to God. Men nå begynner vi med det fri vi skal prate om, vet du. Halleluja. Og det er Guds ord. Halleluja. Vi skal bare fylle oss med ord, vet du. Amen. Og da går vi i Jeremias. Det er kapittel 15, og det er vers 16. Og da står det: «Jeg fant dine ord, og jeg åt dem. Dine ord var til fryd for meg, for mitt hjerte, for jeg ble kalt ved ditt navn, Herren herskarens Gud.» Jeg fant dine ord, jeg åt dem, halleluja! Vi skal ete Guds ord, du spiser Guds ord, og du fyller deg der på åndelig måte, amen! Og så blir det til glede, jeg fyller meg med Guds ord, jeg blir kjempeglad, halleluja! For nå får jeg greie på at Gud elsker meg, halleluja! Og Gud heier på deg og meg, halleluja! Og det er det som er så fint, vet du, halleluja! For at det er Guds ord, han vil oppbygge deg hele tiden, så du får tro på deg selv og tro på Gud. Amen! Glory to God! Jeg fant dine ord og jeg åt dem. De var til fryd og glede for mitt hjerte. Å, jeg, for at jeg er kalt ved ditt navn. Ja, det er så godt, forstår du. Halleluja! Du, jeg har lyst til å fortelle en liten historie angående det der. Du skjønner at min far og min mor var barnevakt for min søster. Og hun har da hadde en liten datter. Hun er voksen nå, den datteren her. Det som skjedde at hun krabba, hun var på krabbestadiet, den lille datteren her sånn. Så hun krabba bak sofaen, vet du. Og da fant hun en liten papirlapp. Og den putta i munnen, vet du. Så krabba, hun fløy rundt på stuegulvet der, vet du. Og så min mor, hun ser det at denne jentungen her har en sånn papirlapp ut av leppene, vet du. Og hun sier, jøsse navn av dette her, for da så tar hun bøyer seg ned, og så tar hun ut den papirlappen. Og du vet at det går an å få kjøpt sånne på kristne bokhandler, så får du kjøpt noe som heter mannakorn. Og det er bittesmå lapper, og som det står, Johannes 3, 16, 1. Mosebok 2, 30, og alle bibelordene står nedover på de heter mannakorn, for det er meningen at du skal trekke et ord, så ser du på lappen vårt Johannes 3, 16, da skal du slå opp i Bibelen og finne det ordet. Vi har sånn at det heter mannakorn, det er veldig fint å ha, bare kjøp det, det er veldig bra. Men i hvert fall så hadde de rota vekk et mannakorn, og det havnet bak sofaen, og hun jentungen hadde puttet det i munnen sin. Forstår du meg? Og det der som var så herlig, vet du, at mora mi ser det mannakornet her, og vi finner frem Bibelen med en gang, og hun tenkte, kjære Gud, hvilket ord er det hun har finnet? Og det ordet her sånn, det var jo det ordet her som det stod på den papirlappen. Det var det: «Jeg fant dine ord, og jeg åt dem.» Er ikke det bra? Det var det ordet som hun hadde puttet i munnen, vet du. Hun hadde finnes ord, og så puttet det i munnen. Og da stod det ordet: «Jeg fant dine ord, og jeg åt dem.» Halleluja! Glory to God! Gud er god, altså. Halleluja! Han har en humor, vet du. Amen! Nå skal vi inn i Matteus, kapittel 4, vers 4. Ja, for det handler jo om ord i dag, og det er viktig at vi får se på det, og se hva Gud mener. Halleluja! For at det er viktig med dette her med ord, og hvordan vi tolker dette her. Og da står det her i Matteus 4, 4, da står det: «Men han svarte og sa, det står skrevet, menneske lever ikke av brød av lene, men av hvert et ord som går ut av Guds munn.» Amen! Og så det her har du det også. Du kan ikke, når du spiser deg mett på brød og melk og sånn, vet du, så dør jo den kroppen etter hvert. For kjøtt og blod skal ikke arve Guds rike, forstår du meg? Men din ånd skal arve Guds rike, så det er den eneste maten du kan mate din ånd med. Det er Guds ord. Du fyller deg med det. Og det er derfor Gud, det er derfor Jesus sier dette her nå. Han sier det faktisk til Satan som prøver å friste ham i ørkenen. Og da står det: «Det står skrevet, menneskesønnen skal ikke leve av brød alene, men har vært et ord som går ut av Guds munn.» Er det mange ord som har gått ut av Guds munn? Dette her har gått ut av Guds munn.
Hvis ikke Gud har talt dette her, vel, så har det vært umulig for mennesker å skrive det. Gud har talt alt dette her. Det har gått ut av Guds munn. Så det er det som er vår mat. Jesus sa det selv. Det står det. Det står skrevet. Mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert et ord som går ut av Guds munn. Det betyr at vi må lese Bibelen. Det er det som er mat. Ok? Da fikk du det på plass. At Guds ord, det skal spises. Amen. Nå går vi i Lukas, vet du. Halleluja! For det er noe når vi fyller vårt med ordet, vet du. Halleluja! Og det er så bra. Og da er Lukas 1,38. Tenk at det står. Yes! Lukas 1,38. Og der står det. Da sa Maria. La det skje etter dine ord. Amen. Halleluja. Du skjønner det. Det ordet der sånn var det at Maria blir gravid. Her sånn så har englen snakket med Maria og sier du skal føde en frelser. Og prater med Maria så sier Maria, ja, la det skje etter dine ord. Og da kom den hellige ånd over Maria, og Maria ble gravid. Amen! Og hun ble gravid og fikk Jesus. Vet du hva Jesus sa for noe? Jesus er ordet. Amen. Det skal vi se på. Og du skjønner at når du blir, da er det snakk om at vi skal bli gravid vi også. Sånn som Maria, vi skal fylle oss med ordet og bli gravid med ordet. Halleluja! For det er så viktig, for at når du blir gravid med ordet, du fyller deg med ordet, og da blir du poppende full av ord, og du blir veldig full av tro, og da har du anledning til å begynne å tale, og det skjer. Sånn som Jesus, han talte og det skjedde. Og det er det som er inkludert, det er det som er meningen at vi skal. Så det er at du blir gravid med ordet, så taler du, så fører du. Du fører ut av Guds ord. Det er åndelig betydning på det, forstår du. Amen. Halleluja. For at du må bli gravid med ordet. Det er så viktig. For du fyller deg med ordet, så begynner den hellige ånd. Når jeg har fått ordet i meg, så begynner den hellige ånd. Og så prater med meg, og så begynner han å lære meg ordet, så at jeg begynner å forstå mer av ordet. Han begynner å lære meg hva jeg har lest. Det er det som er så viktig. Hvis du aldri leser noe, så kan ikke den hellige ånd lære deg noe, forstår du. Det her er viktig altså. Kunnskap er så viktig. Gud sier, mitt folk går til grunne på grunn av at de mangler kunnskap. Forstår du meg? Og det er ikke jordisk kunnskap, men det er kunnskap ifra himmelen vi skal ha. Og det er Guds ord. Amen. Takk og lov. Halleluja. Glory to God. Og da, vet du, da må vi videre, vet du. Klokka flyr også. Vi skal helt tilbake til første kongebok. Ja. Og det er i kapittel 6, og så er det vers 19. Og det ordet her, det står ikke i alle biblene, skjønner du? Nei, det gjør ikke det. Da står det i vers 19, så står det, «Had laget i stand ordets helligdom inne i huset, for Herrens paktsark skulle stå der.» Amen. Det ordet der, det er det at det er Salomo, kong Salomo, som bygger tempelet til Gud. Amen. Og der skal tabernaklet bli satt inn der sånn, i det tempelet der sånn. Og det er det at han kaller tempelet for ordets helligdom. Som jeg sier til deg at det står ikke i alle biblene, det er fordi at... Den Bibelen jeg leser, det er i King James. Det er den reneste teksten du kan komme nærmest ever av sannheten. Andre Bibler har blitt tuklet med. Det står ikke alt riktig i de. King James er den nærmeste sannheten. Og det skal vi preke om en annen gang. Skal vi ta for vår, og hva som er feil i Bibelen og sånne ting. Men det tar vi ikke nå, for det handler ikke om det nå, for det er et stort evne. Men det er i hvert fall eneste Bibelen, King James, som skriver at tempelet heter ordets helligdom. Dette her er direkte, det er direkte oversatt fra hebraisk. Den Bibelen her sånn. Ordets helligdom er tempelet som Salomos, kong Salomo bygde. Det er det som er så fint.
Og det handler om at, du skjønner, det handler om at jeg tempel for den hellige ånd. Ok? Og jeg fyller meg med ordet. Så da når jeg tenker på det ordet der sånn, så tenker jeg at jeg ordets helligdom. Det tempelet her ordets helligdom. Det det som så fint, det det som jeg linker sammen. For jeg tempel for den hellige ånd. Og her driver egentlig Salomo, kong Salomo, han smykker ut et tempel for Gud. Og så sier Gud at du tror virkelig at jeg kan bo i det der tempelet der. Du skjønner at det så står et annet at Gud ønsker å bo i menneskene. Vi tempelet for han. Det riktig tempel. Wow. Så at det tempelet jeg og det du det ordets helligdom. Ordet skal være i tempelet. Amen. Det viktig at vi får dette her med oss, altså. Halleluja. Amen, halleluja. Så ved det som skjer det, at du bare fyller det tempelet her. Det samme som at når du, den hellige ånd bor i tempelet her sammen med deg. Du en ånd. Du ikke kroppen din. Kroppen din tempelet. Du en ånd. Den bor i tempelet. Den hellige ånd bor i tempelet. Her det to ånder. Dere så sammen. Amen. Inne i tempelet. Tempelet ordets helligdom. Og så skal vi begynne å møblere tempelet. Ok? Du skal ha på plass bokseksjoner, skinnsalonger og alt sånt nå. Det jeg vil si, du isolerer og bygger tempelet her inne og møblerer det med Guds ord. For det ordets helligdom. Fyll det med Guds ord. Fyll det med Guds ord. Fyll det med Guds ord hele tiden. Og jeg kan tenke meg det at det samme som at du, din ånd her sånn, hvis du sammenligner den med en kasserolle, en kjele, som halvfull med vann, og så tar du, og når du leser Guds ord, vet du, du leser Guds ord, så tar du og fyller kasserollen, vet du, med poteter. Nypoteter kommer ned i kasserollen, vet du. Det ord i potetene her, forstår du. Og så blir du ivrig på ord, og den hellige ånd begynner å deale med deg, fortelle hva du har lest for noe, og du blir helt i brand og ivrig, du blir i fire, vet du. Halleluja! Du blir sånn, for Jesus har sagt, mitt ord ånd, og det liv, forstår du. Og da blir du helt sånn i fire, amen! Helt der. Amen. Og det fordi at når du i on og fire, da begynner vannet som i den kasserollen, det begynner å forandre temperatur. Det begynner å boblekoke. Det begynner å bli heit. Det blir varmt, vet du. Forstår du? Og da begynner potetene som ordet i kasserollen, det begynner å koke. Forstår du? Og når du koker poteter, så det den kraften som i poteten. Det vil gå ut i vannet som i kasserollen. Så det egentlig kraft i det vannet fra poteten. Og det jeg skal frem til nå, det det at når vannet på et høyt kokepunkt, at det bobler. Forstår du? Råfossekoker de potetene. Da vil kraften i potetene, som Guds ord, gå ut i din ånd. Så da du full av Guds kraft, for Jesus sier, mitt ord ånd, og det liv. Og det går ut i din ånd. Forstår du meg? Og da blir du veldig, veldig brennende kristen når det skjer, når du i brand og fire. Da derfor er det så viktig at du har et sånt hjerte som det Du i brand hele tiden. Du har forventninger til Guds rike. Du fyller deg med ord. Du har skikkelig brand, forstår du? For da boblekoker de potetene, og du fyller opp. Du leser ordet hele tiden. For at det da hiver du inn i de nye poteter. Og du fossekoker det, så går det mer kraft ut i deg. Går mer kraft ut i deg. Til slutt så går du rundt og gjør bare mirakler hele tiden. Og du har kontakt med himlen på en voldsom måte. Halleluja! Det bare at du fyller deg med Guds ord, for det veldig viktig. Det alt, altså. Jeg må si deg en annen ting, at du kan ikke bli mer åndelig enn denne boka her. Den ånd. Så du leser den. Og da blir du mer åndelig. Så du kan ikke bli mer åndelig enn denne boka her. Så du må lese masse Guds ord. Da blir du åndelig. Da får du et veldig sterkt og åndelig liv, forstår du. Amen. Halleluja. Så du skjønte dette her med kasserollemodellen, potetmodellen. Det et bra bilde på hvordan du får masse kraft. Men hvis du tenker av det, at du ikke så ivrig, du hiver poteter opp i kaldt vann, koker det, kommer det kraft ut av potetene i kaldt vann? Nei. Lunkavannet koker
Får du kokt poteter i lunka vann? Nei, du gjør ikke det. Det vil da si at du må være brennende kristen for å få kraft ut av Guds ord. Ja, du skjønner, nå fikk du en nøkkel. Det var koden til banken. Du skjønner det, at du må være brennende kristen, og da gjør at den kraften som i Guds ordet, den går ut i deg. For da boblekoker det her inne, forstår du meg. Og da kommer den kraften bare ut i deg, vet du. Amen. Og det det som så godt. Halleluja. Så hvis du har kald her inne, du sløv kristen, og du du nesten ikke gidder, og du bryr deg nesten ikke om noen ting, om de kristne greier, da koker ikke potetene. Potetene koker ikke kaldt vann. Og da får ikke du kraft. Og da dør du ut som kristen. Ja, det det som skjer. Halleluja. Amen. Jeg vet det er noen der, vet du. Det noen av dere som får tak i noe her, vet du. Halleluja. Og nå skal vi inn i Hebreerbrevet. Det i kapittel 4. Og så det vers 2. Og der står det, for evangeliet ble også forkynt for oss, slik som de gjorde for dem. Men ordet som de hørte, ble ikke til noe nytte for dem, fordi det ikke ble knyttet sammen med troen i dem som hørte det. Wow! Så det går an å lese Guds ord, du går inn der, og så går du ut der. Ordet kom ikke til nytte for dem, for de har ikke miksa det og blanda ordet med sin tro. De hadde ikke tro på det. Og hvis du leser ordet og ikke har tro på det, så får du ikke den effekten. Og det kan være nettopp det at du putter potetene i kaldt vann. Forstår du? Du må ha de fossekokende vann. Kok potetene i stykker, altså. Amen! Halleluja! For det viktig at du har tro, og du har iver, og du bare vet at det sannheten ordet. Du tror på ordet med en gang. Halleluja! For hvis du tror på ordet, så vil det komme til nytte. For det det Paulus sier her. Ordet kom dem ikke til nytte, for de trodde ikke. Men hvis du tror, så kommer ordet til nytte. Amen! Glory to God! Halleluja! Det det som så fint, vet du. Nå skal vi inn i Johannes 8. Og det vers 31. Da sa Jesus til jødene som var kommet til tro på ham. Hvis dere blir i mitt ord, er dere i sannhet mine disipler. Wow. Nå har vi snakket om at ordet mat, ordet skal inn i oss. Ordet skal inn i meg, men nå sa Jesus at vi skal inn i ordet. Så det begge veier. Jeg skal inn i ordet, og ordet skal inn i meg. Amen. Halleluja. Og det så riktig dette her også. Glory to God. Amen. Fordi at når jeg leser ordet nå, da jeg i ordet. Når jeg leser ordet, da jeg i ordet. Ja. Og så har du Jesus som det sanne vintreet. Og han ordet. Da jeg koblet til ordet. Da jeg grenen på ordet. Forstår du? Da jeg i ordet. Amen. Det er veldig viktig å være i ordet. For at Jesus ordet. For hvis du ikke i ordet, så du heller ikke i Jesus. For Jesus jo ordet. Vi kommer frem til det nå, skjønner du? Amen. Så jeg bare finner masse skrifter her, vet du. Så det her viktig, veldig viktig. Og Gud sier noe alvorlig noe her om ordet. Og det må vi bare ta til vårt. Amen. Det her veldig viktig at vi ser på. Og det i Josva, det kapittel 1, og så det vers 8. Denne lovboken skal ikke vike fra din munn, men du skal grunne på den dag og natt, så du tar deg vare, så du gjør etter den som har skrevet i den. Ok, her sier Gud, disse ordene skal ikke vike fra din munn. Det betyr at jeg må tale Guds ord. Tale Guds ord,
For at når jeg taler Guds ord, så er jeg enig med Gud. Og da sier Gud, jeg er enig med deg, og da er vi to som er enige, og da skjer det. Jeg kobler meg på Guds vilje, og så taler jeg Guds ord. Jeg er enig med Gud, så taler jeg det ordet. Så hvis det går noe dritt rundt meg, jeg taler ikke det. Jeg taler aldri det. Uansett hvor stygt det rundt meg. Jeg taler aldri det. Jeg taler Guds ord. Uansett hva jeg ser. Nei, jeg taler Guds ord. Min Gud skal etter sin rikdom fylle all min trang i Kristus i herlighet i Jesu navn. Uansett hvor det raser rundt meg. Nei, jeg taler Guds ord. For da vil Gud sende sine engler og gjøre noe med det problemet. Amen. Det er sånn det er. Halleluja. Uansett hva du føler, du er lei deg, du har sinnet og irritert, tal Guds ord. Ikke bry deg om sjelen. Sjelen vil dra deg til helvete. Ikke hør på den. Ikke tal det du føler. Aldri tal hva du føler. Da graver du din egen grav, altså. Du må ikke finne på å tale hva du føler. Når du har sinnet og sånt noe, det er farlige greier. Wow, det er farlig det. Amen, halleluja. Så at vi skal tale Guds ord, og så skal vi meditere det, for det er Guds tanker. De ordene jeg leser, det er jo Guds tanker, og det er hans ord. Halleluja. Og det er veldig viktig at vi leser ordet. Jeg har hørt kristne har sagt at det er ikke nødvendig å lese ordet, for du har jo ordet i deg, så det er ikke nødvendig det. Feil. Det er veldig viktig å lese ordet. Amen. Jesus har sagt, hvis du blir i mine ord, det er vær i ordet hele tiden. Det er det jeg leser nå. Du får bevis nå, vet du, at du må være i ordet. Gud sier oss selv her at denne lovboken skal ikke vike fra din munn, men du skal grunne på den dag og natt. Og det er Guds ord. Amen. Så det er veldig viktig. Vi må ikke bli lurt i noen tingen. Halleluja. Så at når du er i ordet, til slutt så kan du begynne å forkynne. Du taler og det skjer. Du gjør krav på ordet. Jeg skal si deg noen annen ting om Guds ord her, som er veldig viktig. Det er at det her, er kontrakter. Det er vedtekter. Det er pakt. Det er avtaler og kontrakter mellom deg og Gud. Og meg og Gud. Så de ordene, Gud har lovet de ordene her, det skal komme, det skal skje deg. Gud har lovet det. Det er kontrakt. Og Gud har aldri gått for kontraktbrudd. Men du må tro på ham. For eksempel hvis du tar det ordet som står i Jesaja 49, 23, da står det, jeg er Herren. Den som venter på meg skal ikke bli til skamme. Det vil ta at, nå, ok, da venter jeg på Gud. Da skal Gud hjelpe meg. Han har lovet det. Jeg gjør Guds ord. Gud sier, vær stille, for jeg skal kjempe for deg. Ok, da er jeg rolig. Nå, Gud, nå kan du gjøre det. Nå skal du sette meg i frihet. Ja, jeg tror på ordet. Jeg gjør ordet. Gud ber meg hva jeg skal gjøre. Så sier han, da skal jeg gjøre det og det. Hvis du gjør det og det. Amen. Og da er jeg inne, da sier jeg, ok, Gud, nå går jeg hit, og gjør jeg bare holde kjeft og står her. Du har lovet meg, du skal redde meg nå. I Jesu navn. Jeg tror på ditt ord. Da gjør jeg ordet. Amen. Halleluja. Så det her er kontrakter. Du skjønner det, at hvis du har en strømregning, så tar de strømmen i huset ditt, vet du. De tar strømmen, det blir bare helt mørkt i huset ditt, så blir filleren av dette her for noe, så reiser du ned, vet du. Og så sier du da at jeg skal ha den strømmen på plass igjen, få strømmen på. Jeg har betalt prisen. Jeg har betalt. Nei, du har ikke betalt. Da er det mørkt og ferdig med det. Vi vet hva vi driver med her, skjønner du. Så det, når ikke du betaler regningen, så setter vi ikke på noe strøm, vet du. Da kan du glemme det. Ikke sant? Og da, i stedet for å stå der og krangle med henne her, kjæringen, som ikke vil ha på strømmen din, så drar du fram kvitteringen. Se her. Les den. Se her. Min strømregning er betalt. Sett på strømmen min nå. Forstår du? Hva jeg snakker om nå, det er Guds ord. Gud har lovet deg at han har betalt prisen. Gud har gjort for deg, hvis du gjør hans vilje, så vil Gud betale for deg, forstår du. Og du bare, da sier du, da bare forteller du at du forteller dine rettigheter, ikke sant? I Jesu navn. Og du bare får det. Halleluja. Og det er sånn det er. Det er samme som at, hvis det kommer gravmaskiner opp i gården min her sånn, stiller seg opp foran huset her,
Og så ringer det på en mann på døra her, vet du, med en gul hjelm. Og så kommer han med papir og så sier, ja, du Jensen? Ja, sier jeg. Ja, da kan du bare pakke egentlig og i kveld. For i morgen så tar vi oss og river huset ditt. Nå står gravemaskinen på utsiden her. Og så du bare tar med deg det du kan nå. Og så i morgen til vi klokka 8, så begynner vi å rive huset ditt, forstår du? Og så viser de meg tegningen at her skal du komme på den tomta her, så kommer det opp en Kiwi-butikk, og vi begynner med den i morgen. What? Sier jeg. Stemmer det? Eller sier jeg, ja vel da, ok, da skal jeg se hva jeg rekker å pakke, det greit det. Så ja, til jeg starter klokka 8, ja, da skal jeg se om jeg rekker å pakke med meg alt sammen. Så det greit det, vet du. Ja da, så det sånn det det går fint. Takk skal du ha for at du sa ifra, i hvert fall da. Sier jeg det? Nei, jeg gjør ikke det. Så sier jeg at, du vet du hva, denne eiendommen her min. Du flytter de der gravmaskinene nå, forstår du. Nei, vi skal rive, sier han. Et øyeblikk, sier jeg. Da går jeg opp i seifen min, og så henter jeg skjøte. Det et vannstemplet papir, et viktig, viktig dokument mellom meg og kommunen, på at den eiendommen her har jeg kjøpt. Den min. Da vil jeg vise det til han der gravmaskinføreren, se her. Det min eiendom. Det skjøte. Det min eiendom. Det mitt hus. Jeg har betalt det. Det mitt alt sammen. Du bare pakker av vekk i Jesu navn. Amen. Forstår du meg? Hva det jeg snakker om nå? Jeg snakker om at Satan begynner å komme inn på å ødelegge og frarøve deg din eiendom, din rettighet. Satan vil tråkke det ned, og han vil gjøre krav på det. Forstår du? Og det da vi finner fram kontraktene og skjøtene og kvitteringene. Se her! Det betalt! Jesus har betalt prisen! Jeg har skjøte på min eiendom! Dette min eiendom! Du bare pakker av vekk, Satan! I Jesu navn! Du kommer ikke her og gjør krav på meg! Fly! I Jesu navn! Og Herren refser deg! Amen. Hvorfor? For du kjenner til lovverket. Du vet hva Gud har talt til deg. Og da, vet du, da bare tar hun og kjeppjager hun vekk fra tomta di. Amen. Det sånn det Halleluja. Vi har rettigheter innenfor Faderen. Det derfor Gud har gitt vårt ord, for det våre rettigheter. Vi har en tyv her i verden, og det Satan, og han vil stjæle og ødelegge for deg, men du tar fram og de ordene her, skjøte og kvitteringene, se her. Jesus har betalt prisen, her kvitteringene. Du kan ikke gjøre noen krav på meg. Jeg Guds datter, jeg Guds sønn. Du har ingen rettigheter overfor meg, så pakk deg vekk i Jesu navn. Amen. Halleluja, glory to God. Så da skjønte du dette her. Amen. Så da går vi i Hebreerbrevet 4, den har vi vel tatt, ja. Amen, glory to God, halleluja. Så da vet vi det. Og da går vi i Hebreerbrevet 4:12. Og det i 8. Ja, med en masse lapper, vet du, vi å følge på her, så ringer telefonen og greier. Skal vi se her. Det var 4:12 igjen. Og der står det. For Guds ord levende. Det levende, virksomt og skarpere enn noe tvege sverd. Det trenger igjennom helt til det kløver, både ånd, sjel, ledd og marg, og dommer over hjertets tanker og motiver. Amen. Så det her vi snakker om nå, det Guds ord skarpere enn tveegget sverd. Tveegget, det her, du har en egg her, og så har du en egg her. Det tveegget sverd, og det skarpere enn sverdet, Guds ord, forstår du. Halleluja. Det deler sjelen fra ånden. Amen. Guds ord sterkt, åndelig sett, forstår du. Men jeg sier det at det en grunn til at det to egger på den. Og da mener jeg at den ene eggen her, den for Satan. Forstår du? Da beskjærer du han. Den andre eggen, den for meg. Ordet skal beskjære meg. Jeg må rette meg til ordet, så ordet skjærer meg. Forstår du meg? Så at jeg finner ut, når jeg leser Bibelen, så ser jeg, så ser jeg det at
Bibelen forteller meg om at jeg skal vise kjærlighet. Og så kjenner jeg, da jeg leser ordet der, så kjenner jeg mitt hjerte. Er det sant at jeg er sånn som det ordet der? Er jeg sånn som det ordet der? Eller er det noe feil mellom meg og ordet nå? Det ordet jeg leser nå, har jeg det sånn? Og hvis ikke jeg har det sånn, så sier jeg til Gud, far, jeg fant en feil på mitt liv her, ditt ord er riktig, jeg er ikke så, jeg kan ikke vise kjærlighet til alle, jeg elsker ikke mine fiender. Far, ditt ord er riktig, jeg kan ikke elske noen, nå må du hjelpe meg, far, gi meg kjærlighet nå. Vis meg dette her, hvordan jeg kommer inn for din kjærlighet, sånn at jeg kan elske alle. Ikke sant? Så du leser ordet, så du kommer over et ord, du finner at det, wow, sånn har ikke jeg det. Be, snakk med Faderen med en gang. Himmelske far, jeg ber deg, far, hjelp meg i Jesu navn, så at jeg får det sånn som det. Det som står her, jeg vil ha det sånn, i Jesu navn. Amen. Jeg vil ha det, jeg vet, dine ord har sagt det, du elsker meg, du vil hjelpe meg med ditt ord. La meg få det sånn som det står her, far, i Jesu navn. Du har skrivet dette her, så at jeg skal ha det, far, i Jesu navn, det er mine ord. Jeg vil ha det sånn, i Jesu navn. Amen. For da begynner du å rette deg. Det står om at Bibelen er speilet. Halleluja, jeg skal speile meg i Guds ord, samt som du står i speilen, du skal se den samme skikkelsen, så det samme du ser i skriften skal du se i deg selv. Amen, for da blir du Kristus lik og Gud lik, for det er hans tanker, vet du. Halleluja, glory to God. Så det var, nå skal vi inn i Efeserbrevet 6. Og det er vers 16 og 17. Der står det, ta framfor alt troens skjold, med det er du stand til å slokke alle de brennende pilene som kommer fra onde, det er Satan, og ta frelsens hjelm og åndens sverd, som er Guds ord. Halleluja, halleluja. Og da er dette her, vet du, det har vi vist deg før tidligere. Amen. Da er det jo snakk om dette her, vet du. Det er skjoldet, og så er det sverdet. Amen. Du skjønner at det er sverdet som er Guds ord. Skjoldet er troen. Så når jeg fyller meg med masse Guds ord, så får jeg svært og stort sverd. For at da har jeg masse tro, masse ord. Og jeg har stor tro, og da er skjoldet stort. Men når jeg ikke har mye ord i meg, så har skjoldet lite. Og sverdet er lite. Og da får ikke jeg bruk for det i en krig. Men jeg får bedre bruk for det når det er stort. Forstår du meg? Disse her vokser når du får masse ord i deg. For at masse ord gjør at du får masse tro. Mer tro, større skjold. Større skjold, så har det lettere å krige. Større sverd. Amen. Du skjønner dette her. Halleluja. Men jeg må gå litt i detaljer her, vet du. Halleluja. Så du får mer av dette her, hvordan dette her fungerer. Amen. Halleluja. Og så sånn som du vet, det at... det er masse med Guds ord. Halleluja. Og det er... ingen av ordene som Gud har skrevet er for mye. Det er alle sammen, det er akkurat passe med ord. Gud har aldri skrevet et ord for mye. Her sånn. Jeg har lyst til å bare vise deg en annen ting her også, og det er nemlig det at, hvis du ser den siden her, jeg tror ikke du ser det, for det er speilbrett hos deg, men her sånn så står det Nytestamentet. Det Nytestamentet. Og det handler om at Bibelen, det tar for seg et testamentet. Og testamentet er, det er virksom etter at det er, når et menneske dør, så blir et testamente, det er et verdipapir, og det blir virksom når mennesket er dødt. Forstår du? Så det nye testamentet, det handler om en arv. Jesus, når han døde, så ble testamentet skrevet. Og her vi kan arve Guds rike. Amen. Så dette her, hele det her testamentet er sånn, det tar for seg. Det her er testamentet. Det er viktige verdipapirer som tar for seg hvordan du kan arve Guds rike. Og det gjør at du ikke kommer til helvete, men du er på Guds vilje. Og da kommer du til himmelen.
og da arver du Guds rike. Fordi at når min bestefar døde, så får jeg masse, ikke sant? Når en i slekta dør, så arver du mye. Og da står det gjerne det i testamentet hva du arver. Så derfor så Bibelen skrevet slik at det er testamentet. Det nye testamentet handler om for Jesus døde for at du skal arve det. Jesus døde for. Og Jesus er eier av denne jorden, og han er eier av himmelen. Så vi arver. Amen. Glory to God. Du arver stort, skjønner du. Når vi kommer inn i det, så det er veldig viktig at vi leser hele testamentet, så at vi får tak i dette her med arven, forstår du. Amen. Halleluja, halleluja. Nå går vi videre. Vi skal inn i... Der er det verset som jeg kikket etter. Der, det har jeg kikket etter, vet du. Det er det jeg ville prøve å finne i sted. Men nå kommer vi inn i det. For jeg har sagt det flere ganger nå, at Jesus er ordet. Amen. Og det får vi greie på her nå i Johannes kapittel 1, vers 1. Der står det. I begynnelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Forstår du meg? Så at Jesus er ordet, og Jesus er hos Gud. Halleluja. Så Maria, når hun var gravid, så gikk hun og hadde Jesus i seg. Hun ble gravid med ordet, forstår du meg? Og det var den første person som var gravid med ordet, og det er Jesus Kristus. Og det er det jeg prøver å si til deg nå. Du leser masse Guds ord, og så blir du gravid med ordet du også. Det her er veldig viktig at du får tak i dette her, hvordan det henger sammen. Kommer opp når du er ferdig. Så det er sånn det henger sammen, at vi må bli gravid med ordet, og så virker det. For at da, når du er, da blir du full av Guds kraft og tro, så du taler og det skjer. Du taler Guds ord og har tro på det, for ordet kommer deg til nytte hvis du har tro på det. Du taler ordet i Jesu navn. Jeg befaler det inn i mitt liv. Amen. Du taler ordet. Du legger til. Du ber. Du befaler noe. Du ber og du legger til et Guds ord. Og så befaler du det, og så tror du det, og så vil du komme inn i ditt liv. Amen. Det er sånn det skjer. Så da, på den måten der, så blir du gravid med ordet, og du vil fø forskjellige ting inn i ditt liv, gjennom Guds ord. Gud vil gjerne være den som gir til deg, vet du, han elsker deg. Og vet du hvorfor? For han vil gjerne ha æren. Så du taler Guds ord, og tror det, og da vil Gud gi deg det du ber om. Og det handler om at Gud skal ha all ære. Amen. Det er sånn det er. Gud vil gjerne gi til sine sønner og sine døtre, for han elsker dem, forstår du. Halleluja. Og det er fint, vet du. Glory to God. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Så da går vi videre, vet du. Det er i Johannes 1, 14. Amen. Johannes 1, 14. Og der står det et herlig ord. Der står det. Og ordet ble til kjød og tok bolig iblant oss. Og vi så hans herlighet og den herligheten som den enbårne har fra Faderen, full av nåde og sannhet. Amen. Og det handler om at ordet blir til kjøtt. Jesus var ordet i himmelen. Og når Jesus kom på jorden, så ble ordet til kjøtt, ikke sant? For Jesus ble menneske. Han var ord i himmelen, og så når han ble født, så ble han Jesus, og han gikk rundt som vanlig menneske. Men på innsiden av Jesus, så var han bare ord. Guds ord. Amen. Halleluja. Så ordet blir til kjøtt. Så dette her handler også om at jeg fyller meg med Guds ord, jeg taler Guds ord, og jeg gjør Guds ord, og jeg tror på Guds ord. Guds ord hele tiden, i mitt liv. Da blir ordet til kjøtt for meg. Forstår du? Når ord, jeg taler det, og det vil manifestere seg. Og det kommer. Halleluja. Og det her er veldig viktig at vi får tak i dette her. Altså. Det er noen nøkler her i kveld på dette her. Amen. Halleluja. Og du skjønner det, at det handler også om at når ordet blir til kjøtt, så er det det at når jeg fyller meg med ord hele tiden, da vil ord komme opp igjen av meg. Forstår du meg? Og da begynner de å bli aktive, forstår du. At den hellige ånd tar tak i ordet, og han lærer meg forskjellig. Hva er det jeg leser? Hva er det jeg tror? Så vil den hellige ånd lære meg. Og da får jeg greie på, og den hellige ånd viser meg hvordan jeg skal gjøre Guds ord, forstår du. Så at ordet blir til kjød i meg.
Ja, det den hellige ånd viser meg. For det kommer opp igjen, og den hellige ånd vil begynne å vise meg ting. Wow, er det det jeg holder på med? Og så kult! Den hellige ånd viser meg. Amen. Det er det som er så fint. Halleluja. Ja, det er så åndelig dette livet her, altså. Det er helt rått, alt dette her sånn. Halleluja, halleluja. Glory to God. Så da går vi videre, vet du. Halleluja. Nå skal vi inn i Johannes 6:63. Der står det der. Det er ånden som gir liv. Kjøttet gagner ingenting. De ord som jeg taler til dere er ånd, og de er liv. Så det er ånden som gir liv. Og da er vi tilbake til det ordet her. Jesus sier, mitt ord er ånd, og det er liv. Det har jeg akkurat lest nå. Så hvis ikke du er i ordet her, så har du ikke det åndelige livet på plass. Og det er veldig viktig at du kommer inn i ordet, du leser det, og du tar deg tid til det. Spør den hellige ånd, si, hellige ånd, hjelp meg med ordet. Jeg skjønner ikke det ordet her nå, bare hjelp meg så jeg forstår nå. Hjelp meg, les Bibelen. Amen. Så kommer det på plass, forstår du. Halleluja. Glory to God. Amen. Halleluja, halleluja. Halleluja, glory to God. Så da går vi inn i Jeremias. Og det er jo sånn at den som er mye i ordet, han har stort skjold og stort sverd. Amen. Det er det vi prater om. Da skal vi inn i kapittel 1, og så vers 12. Det er litt ålreit ord dette her. Her står det. Da sa Herren til meg, du har sett rett, for jeg vil våke over mitt ord, så jeg gjennomfører det. Gud sa det til profeten sin. Du har sett rett. Du har forstått rett. Jeg, sier Gud, jeg vil våke over mitt ord, så jeg gjennomfører det. Så Gud, han sitter og passer på himmelen. Å, der var det noen som talte Guds ord. Jeg hørte det. Der. Hva er det de sa? Ok, det gjør vi. Forstår du? Gud vil passe på alle sine ord. Og derfor så er Gud veldig opptatt av sine ord. Ikke dine, og ikke mine. Så når jeg ber, så er jeg veldig opptatt av å be Guds ord. Forstår du? For her står det at Gud vil våke over sine ord, så han gjennomfører det. Så hvis jeg er syk, så sier jeg til Herren at i dine sår så har jeg fått legedom. Så takker jeg deg, far, for at du helbreder meg nå. I dine sår har jeg fått legedom. Oi! Nå hørte Gud. Da hørte Gud Guds ord. Og da gjør han de ordene, skjønner du. Amen. Det er sånn det er. Så Gud våker over sine ord, og han vil gjøre det. Halleluja. Glory to God. Så er det et ord igjen. Halleluja. Og det er i Matteus. Det er i Matteus 13. Så har vi vært flinke i dag også. Matteus 13. Men noe annet falt ved god jord og gav frukt. Noen 100-fold, og noen 60-fold, og noen 30-fold. Og det handler om ord. Halleluja. Amen. At det ordet, det skal inn i god jord. For ordet er Guds, det er såkorn, så jeg sår inn i min ånd med Guds ord, forstår du. Og det kommer, når jeg kommer inn i min ånd, så vil det bare vokse fram, forstår du. Så det er sånn måte vi bruker Guds ord på. Og når jeg tror på ordet, så vil ordet komme meg til nytte, og jeg får en høst på det. For det står også skrevet, det du sår, det skal du høste. Amen. Halleluja. Så det her er masse ord. Og det jeg har lyst til å ta helt på slutten om ord, det er at det Guds ord, det skal leses, det skal høres, det skal tales, det skal spises, det skal smakes, det skal gjøres, det skal beres, det skal drømmes. Så ordet, det er godt. Det skal synges, og det skal sies, det skal såes, det skal spires, det skal høres, det skal tro ordet, elsk ordet. Halleluja. Og så skal vi takke for ordet. Det er som jeg sier til deg nå. Det er veien til himmelen. Det er gjennom ordet, altså. Halleluja. Det er så viktig, altså. Forstår du meg? Jesus sier, jeg er veien, sannheten og livet. Det betyr Jesus er veien til sannheten, som er livet. Og Jesus er ordet. Derfor så går veien
gjennom ordet til himmelen. Jesus er veien til himmelen, Jesus er veien til Faderen, og når Jesus er en vei, så må vi vite hvor går veien. Jo, det er gjennom ordet. Og den hellige ånd er GPS-en. Den hellige ånd blir aktiv på navnet Jesus, og aktiv på Guds ord. Så jeg må være i ordet og tale ordet, og da blir den hellige ånd aktiv, og når den hellige ånd er aktiv, Gud våker og hører ordet. Forstår du meg? Og det er gjennom den hellige ånd. Så det her er veldig viktig. Jeg håper du får tak i det. For det er litt grann dypt. Jeg har ikke gått veldig dypt i dag, men det som er fordelen med at vi legger det ut sånn som nå her nå i gruppen, det er at du kan se det om igjen og om igjen senere. Forstår du? Jeg håper at du bruker dette her som et studieverk, for alt jeg ønsker, det er at du skal få nå dette her, og du er på vei til himmelen. Det er mitt endemål, at du kommer til himmelen. Det er det jeg snakker om. Så jeg trekker inn forskjellige ting i dette her nå, så vi holder fortsatt på med dette studieverket som vi begynte med. Det heter da Evangelieskolen, egentlig, som vi er i gang med nå. Og vi holder fortsatt på, skal vi se her. Vi er i punkt 2, og det er å lese ordet og gjøre det. Det er i punkt 2. Så av vår disippeltrening. Halleluja. Så da punktet 1 er vi ferdig med, det at vi har råderetten, så er det punkt 2 som vi holder på med nå. Det er mange forskjellige prekener i toeren. Og så skal vi inn på 3, som heter Hør ikke på sjelen. Og 4, bli kjent med den hellige ånd. Og 5, vandre i ånden. Og 6, vanndåp, ånddåp. Og 7, trening på evangelisering. Og 8, forskjellige måter å evangelisere på. Og 9, trene og be for syke. Og 10, hva med vår motstander? Amen. Glory to God. Så dette her, det er godt at vi får gå igjennom dette her. Så håper jeg da at det er noen av dere som får tak i det. Amen. Glory to God. At det blir vekst. Og så at ordet blir velsignet i deg, at du får en vekst på det i Jesu navn. Amen. Halleluja. Glory to God. Himmelske far, jeg priser deg, jeg takker deg, far, for at alle mine elskede brødre og søstre som er i denne gruppa her, far. Jeg elsker deg, far, og jeg vil, far, at dette her skal nå oss inn, at de får tak i ditt ord, far, for det er eneste veien inn i himmelen, far. At vi får tak i ordet som er Jesus, og at det bygger oss opp på en høyhellig tro, og det gir oss syp glede og kjærlighet. I Jesu navn, amen. Takk og lov, far, jeg bare priser deg, og jeg takker deg for dette her, far. I Jesu navn. Amen. Vær velsignet alle sammen. I Jesu navn. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Gud bare velsigne deg i Jesu navn. Jeg er bare på Facebook, forstår du? Og når jeg lager en liten gruppe, og den telefonen vibrerer, den rister på bordet, forstår du? Det var det sjakra som hører et maskingevær. Og det var det for noe, det er meldinger på Facebook. Det er hundrevis som slenger seg inn i gruppa. Og det bare vokser og vokser og vokser, og vi deler Guds ord der, forstår du? Det er Herren som gjør noe i disse tingene her. Halleluja! Yeah.